Mats Hansen har denne sommeren vært på alles grenser og har virkelig satt i gang debatten om kjønnspresset med låta Sommer kommer i låta. Mats Hansen, som har skrevet på kødd, men som var egentlig ikke kødd, har satt hele pressen i skråblikk. Likevel er det delte meninger om den geniale låta, og mens bloggerne hater den geniale låta, er det han som mener den geniale låta, og det er noen som mener den geniale låta, men det er noen som mener den geniale låta. Denne sommeren har spørsmålene samlet seg i avisredaksjonene. Hvordan skal man skrive om Mats Hansen og kjønnspresset når pikken er for stor for sommer på Sørenga? Og hvordan får man til å sette opp en egen Instagram-post inn i nyhetssaken slik at man bare kan trykke der uten å gå inn på den andre? Man bare slipper å gå inn på en ny fare slik at man bare kan gå inn direkte med Instagram. Men når jeg tenker meg om, så skulle jo ikke denne kronikken egentlig handle om Mats Hansen. Det skulle jo egentlig handle om meg selv. Det skulle jo egentlig være litt sånn sommer i NRK P2 der man forteller historier om sitt eget liv. Hvordan ferien kan være like hyggelig hjemme i Norge som det er utlandet? Hva er egentlig greit med kroppen? Hvordan kan man være stolt av egen planekroppen? Hver gang jeg begynner på det, så ødelegger den bombebøtta av Mats Hansen. Så kommer han med hele debatten. Så ødelegger jeg det. Hva er den kronikken der? Kommer til den bombegutta og bombe hele tiden. Møtta igjen! Jeg hater deg! Døster du meg! Dette er jeg! Ditt unge og du er ditt unge! Jeg hater deg! Døster du meg! Døster du meg!